Endelig har Monster klart å lage en veldig digg smak på Monster igjen. Uansett, velkommen tilbake til min kanal. Og som dere leste i titelen, så skal jeg trene Martin Byttingsvik nok en gang. Som sikkert de fleste vet, så bor han i Molde. Han kommer da kjørende hit til Kristiansund for å trene på gymmet som jeg bruker å trene på vanligvis, som er Holtz. Så han har fått gratis inngang der nå for at vi skal filme video der og sånn. Så jeg bare lager meg min faste frokost, som er protein oats med eple og kanel. Det smaker amazing, og det er bra for gainsene, så det kan ikke bli så mye bedre enn det. Har favorittmonsteret min her også. Nå har jeg sett planen min å bare spise og redigere noen TikToks. Jeg poster ekstremt mye på TikTok for det. Om du ikke har gjort det nå, gå og følg med på TikTok. Jeg klager også for håret mitt, jeg har ikke ordnet det når jeg sto opp for litt siden. Og så ser jeg at jeg må lade kamera etterpå, men jeg tenker vi kjører en liten timelapse her nå. Da har hedersgjesten kommet, det er ikke det man sier. Så nå skal vi på Holtz gym, første gang jeg er der. Jævlig vanskelig linse og... Jeg prøver å stille når det er høy musikk her, så er det dritt vanskelig. Ja, det er sikkert. Yes, sir. Starter med pullovers. Aktiverer ryggen litt. Jævlig nice at du kan bare sitte her og snakke, ass. Ja, den er fin. Så, klipp det her til TikTok. Ja, klipp det her til TikTok. Dere som ser videoen nå, gå over til YouTube, sjekk ut videoen der. Ikke sant. Bare kjør en to-set her med høye reps, da. Det er en jævlig del øvelse, egentlig. Du bare kjenner den skikkelig der. Ja. Ja, den her er bra, ass. Ja, den er god. Skal bare kjøre sånn 1-2-forming, og så 3-set, og så... Ja. Jeg tenker jeg tar 3 set nå, jeg. Ok, ja. Er det 2-3, da? Ja. Du kan jo egentlig ta noen sånne 4 reps nå, men fordi tidligere med 4 reps, så har jeg tenkt sånn at... To til med hjelp. 2-3. Kom on. Kom on. Nice. Så nå prøver jeg heller å kjøre litt kvalitetssett med litt tyngre vekt og heller presse oss tungt, i stedet for å drive og kødde rundt på senteret og gjøre alt for mye. Ni. Ok, gjør det. Fy faen, det kjennes godt, ass. Det er jævlig nice med sånne 4 reps, ass. Ja. Yes. Ja. Kom. Kom, en til. En til. Kom, kom. Kom. Nice. Nei, maskinen er ikke laget for lange mennesker, ass. Nei. Der, ja. Fy faen. Kjente du den, da? Ja, den er god. Ja, men ta jævlig bra reps. Tror det er bra nok, ass. Okay. Oh, nice. Å, dæven. Hæ? Det var til failure du der, ja. Ja. JPG lat pulldowns, for dem som vet. Beste for lats. In Emils opinion. Ah.
fucking blocking the winkle, man. Hva faen, vi har kamera her. Some fucking airtime, bruh. Se, det sånn 15 stykker som har sett. Nå ser jeg hvem som der, da. Deilig. Der? Ja. Squeeze inn i det. Jeg har vært borte i telefonen én gang, innen jeg nøkte her. Du er sånn mellom hvert sett, du. Ja, men jeg har mye kontakter, bro. Fy faen. Med én gang du ble single, så er det bare... Bare ta vekt også. Det går fint, altså. Jopp. Uff, fy faen. Ok, guys! Nå ble jeg blurry her, altså. Hva skjer nå? Ser du det? Da er vi ferdig med økta. Det var dritbra økt. Og ganske bra senter. Holds gym. Det levde opp til forhåpningene, skulle jeg si. Det gjorde det også. Bra utstyr, og på natta er jo ganske solid merke det, så... Bra dere investerer litt i utstyr dere, og setter litt pris, eller... Gir kundene det de ønsker, da, skulle jeg si. Så takk for besøket, eller takk for at de fikk komme på besøk. Ja, det var det jeg ville si. Så nå blir turen til Mr. Olsen sitt hus, og så blir det faktisk å starte en liten podcast. Det blir nice. Så er det bare å kjøre på. Ok, nå skal vi lage litt snacks, eller hva jeg skal si, digg mat før podcasten. Vi skal lage gratinerte hvitløksbeter. Tar du bare hvitløksbeter, tine dem litt, sånn at du får slice dem opp. Ikke helt gjennom. Pass på dem, for da legger du hele greia. Så, tar vi bare kjøttet inn. Halvparten mer. Kanskje litt vanskelig spade den her, da. Det blir mye stopping og trøkking etter hvert, men... fint blir det til slutt. Selv du har gjort det før, teknikken er på plass. Ja, det ligger litt inne. Det er egentlig ganske rotete arbeidet her, altså. Dette blir da farlig godt. Jeg har funnet ut at hvis du bruker litt ost og sånn 200 gram kjøtt, så blir det rundt 800 kalorier da. Så for alle dere som vil spise sunt og få litt gain samtidig. Ganske kult alternativ til å spice litt opp.